Jeg synes det så flott at Tønsberg og Nøtterøy bibliotek har tatt et initiativ til å utforske dette spennende poesifeltet mellom den skriftlige og den muntlige poesien. Og det akkurat som dette feltet, det står og brenner så mange steder. Sent i går kveld så kom jeg med toget tilbake fra Kristiansand, Universitetet i Agder, der de for første gang har begynt å undervise i sangtekst, og da har jeg fått lov til det. Og så gledet jeg meg til å ta toget ned til Tønsberg i dag for å ha denne samtalen med Kjersti og Frida. Og så tenkte jeg at så skulle jeg få noen rolige timer hvor dette feltet var i ro i mellomtiden. Men så våkner jeg i dag, og så var det som dette feltet, som denne kvelden er viet, var det som det bare tok fullstendig fyr. Jeg begynte å merke det 12:30, for da var inne og sjekket nettavisen etter å ha fått skrevet litt selv, og så jeg, oi, nå skal Svenske Akademien dele ut Nobelprisen i litteratur. Og så fikk jeg sånn der, for det er ikke bare damer som har intuisjon, så fikk jeg sånn hunch på at nå går den til Bob Dylan. Det er noe jeg har liksom vært med å kjempe for i 30 år. Og så da gikk jeg inn på Unibet, da, som er min veddeside, og satte 3000 kroner på at Dylan fikk Nobelprisen. Og så fikk han jo det. Det hadde jeg egentlig ikke tenkt, men klokka 13:02 så begynte de første telefonene. Og siden har liksom bare, nå har jeg liksom vært i Dagsrevyen, TV2-nyhetene, på toget ned skrev jeg en kronikk til VG som kommer i morgen, pluss en lederartikkel i Klassekampen som rett og slett er en gjendikning av Dylan til norsk, og også vært klok nok til å si ja til å være på frokost-TV i morgen tidlig og så videre. Og men det er klart at en gammel som meg er glad i Dylan, men jeg tenker på dere som er født på 80-tallet, dere har jo ikke noe forhold til ham. Jo, det har jeg. Jeg har forhold til Dylan, og jeg tror jeg oppdaget han i sånn her, et klassisk Dylan-oppdagingsalder. Og han har jo noen fantastiske tekster. Min personlige favoritt er vel litt sånn klassisk da, men It's All Right Ma, som er jo en apropos ja, rim, og den er jo helt fantastisk sang da. Ja. Darkness at the break of noon, shadow, even the silver spoon, the handmade blade. Child's balloon eclipses both the sun and moon. To understand, you know, too soon, it there is no sense in trying. Bra. Det er synkron. Ja. Det er også der han har en av sine mest berømte linjer. He not busy being born. He busy dying. Så han har skrevet noe bra. Det er greier. Og du nevner ham også et av diktene dine. Det gjør jeg, ja. Ja. Som du kanskje... Han har et, det er jo egentlig om Dylans smil, da. Han har et veldig... han har et interessant smil, synes jeg, Dylan. Han smiler på intervjuer og sånn. Han har litt sånn... Litt som om han holder tilbake. Litt sånn. Nå smiler. Som Mona Lisa-smil, egentlig. Ja, han er... Vet du hva? Bob Dylan er litt sånn Mona Lisa. Litt reinkarnasjon. Ja, nemlig. Hva er han smiler for? Jeg håper. Ja. Men som skriftpoet, da, bokpoet, synes du, og som i og for seg potensiell fremtidig mottaker av Nobels litteraturpris, synes du det er rettferdig at dere skal dele litteraturprisen med popartister? Jeg har ikke noe problem med det, nei. Nei? Jeg ser for meg en hvor kult det hadde vært i fremtiden om en rapper fikk litteraturprisen. Ikke sant. Det er snakk om tekster, liksom. Og det, ja. Så det er interessant. Ja, noen synes det er litt rart, eller noen reagerer veldig positivt, og noen reagerer veldig negativt. Jeg synes han er flink til å skrive. Ja. Den kunne sikkert også gått til noen andre som er mer sånn bokfatter, men det er liksom ikke noe... sånn stort problem som jeg ser det. Nei. I at den gis jo også til dramatikere, til andre typer, altså til andre typer tekster som er ment for å framføres da. Så ja, hvor setter man grenser da, liksom? Ikke sant. Godt spørsmål. Hva tenker du om at en
en av dine kolleger har fått Nobelprisen I litteratur. Nå synes jeg du tar litt hardt I, men... Nei, men han altså sånn... Ja, det jo veldig, veldig kult. Det en anerkjennelse til sanglyrikken, og ja. Til... Fordi... Jeg kaller meg selv for tekstforfatter, ja. Og det høres ut som, fikk jeg påpekt inn I timen her, at det liksom reklameforfatter. Mer enn, ja. Mens, og jeg kaller meg jo ikke på en måte forfatter. Jeg låtskriver og tekstforfatter, men jeg ikke forfatter, ordentlig forfatter. Så det kan jo hende at det kan hjelpe litt på begrepsbruken, ja. Og at det blir kortere på visitkortet fremover. Nemlig. At det bare kan stå forfatter, og ikke sånn. Alle de der. Og, Eller bare forf. Ikke den joggingen rundt grøten da, bak på det visitkortet. Så, nei, og det jo, nei, det veldig kult at han får den. Så, ja. Og denne utdelingen, altså 13. oktober 2016, Nobelprisen I litteratur, går til en sangpoet. Dette skjer jo ikke I et vakuum. Det har jo, spesielt kanskje de siste 5 årene, så har det vært en økende oppmerksomhet om sangteksten. Og selv om det ikke en Nobelpris, så det ganske mye anseelse knyttet til Spelmannsprisen. Og for en, la oss si, rundt 6-7 år siden, så opprettet Spelmannsprisen også en kategori for sangtekst. Og du har fått Spelmannsprisen for sangtekst. Det var litt heftig, faktisk. Ja. Det var for nummer 2 albumet. Ville ord, 2013. Veldig gøy, da. Ja. Jeg husker at Susanna Valmer og jeg stod bak, og så ropte Susanna, som egentlig på en måte, var sånn litt sånn sær, flink og veldig, veldig bra musiker, og kollega som jeg har veldig, ser veldig opp til, og ja. Hun vant vel også sin første, da. Og vi står der med meg på priset, så sier hun... Tenk at det så gøy å vinne! og det var litt sånn, fordi man blir nominert, og det veldig, Spelmann en veldig anerkjennelse, og det å bli sett I en veldig nyansert, eller stor bransje da, fasettert, og litt sånn, og så plutselig så det deg som får den prisen, og da kan man si så mye man vil at nominasjonen nok, men god del så gøy det å vinne. ja, så det var moro. Og da glemte jeg altså å spørre om du ellers har noe forhold til sangskrivingen til Dylan, sånn generelt. Jeg har slitet I mange år med å prøve å nærme meg Dylan, ja. Og måtte bli treffet av det. Og dere skal vite at jeg har prøvd, og jeg lykkes til slutt. Og det var faktisk et litt sånn tvungent prosjekt I utdanningen I Kristiansand. At vi skulle ha en formidlingskonsert, typisk, I andre klasse. Litt sånn der, ja, det må jeg gjøre. Og så var det jeg og andre vokalisten I klassen som, skal vi ikke bare gjøre Dylan da? For da kan vi nærme oss det, kan vi gå inn I det på en ordentlig måte, og så kan vi arre det ut, og vi kan... Og det var mitt gjennombrudd på det, å skjønne det, å synge det selv. Og det liksom sånn jeg må jobbe med ting, tror jeg. Mm. At det må gå gjennom, og så må jeg synge det selv, og så må jeg forstå... og kjenne orda, liksom. Mm. Så, og da, det var litt sånn skikkelig sånn, oi, der satt den. Mm. Det var veldig deilig. Det litt sånn at jeg jobber med å nærme meg artister, liksom, eller ting som jeg har veldig, veldig lyst til, og som andre på en måte sier, dette så bra! På en måte, og da må man bare lukke seg ned kott, og så må man spille de låtene, og så skjønne hva greia. Så nå har jeg gjort en tradisjon, jeg underviser jo selv, så jeg har sånn tradisjon med at jeg starter høsten med og gi elevene mine sanger av folk som ikke kan synge, så da det vekselvis Bob Dylan og Tom Waits ja. Det går I hver høst, og det veldig fint da, det litt sånn vi kan flire av det, men det veldig kult å gi de tekstene og de melodiene til videregående elever og så se hva som skjer, se hva de finner der du har et veldig godt poeng, det lett å glemme I dag at Bob Dylan brukte ganske mange år på å slå gjennom som utøver, som Altså sanger og vokalist. Fordi han jo ingen Pavarotti. Nei. Så hans første karriere, tidlig I 20-årene, det var jo som låtskriver.
hvor han ble plukket, altså hvor sjangene hans, Blowing in the Wind og så videre, ble plukket opp av, av folk som kunne synge. På et tidspunkt hvor han kanskje sleit med å fylle en 400-seters sal, så solgte Peter, Paul & Mary over en million eksemplarer av Blowing in the Wind. Men så klarte han da på et tidspunkt likevel å få denne sære stemmen til å, til å bli noe som folk merket seg. Og, men altså, nå skal ikke denne hyllesten bli helt ukritisk. Jeg vet at et av dine store forbilder, Joni Mitchell, hun fortalte jo, det ikke mange år siden, hun sa i et intervju, jeg tror det var i LA Times, at Bob Dylan, he's all fake. Jeg er jo Joni-fan på min hals, så jeg tenkte jo kanskje vi skulle la denne åpenbare kløften ligge. Men jeg tok med meg, Marit Larsen har slippet inn nylig en platt som heter Joni Was Right, og jeg tok det bærenettet med meg når jeg dro i dag. Jeg er vel av den oppfatningen at jeg mener at, at hun har flyttet mer enn det han har gjort. Måte. Og jeg er mer... Altså hennes arbeid med form og originaliteten er uten sidestykke. Og hvordan hun klarer å matche det i det musikalske, som Dylan ikke er i nærheten av. Da. Og jeg kan ha lange kvelder med min beste kompis Henrik, hvor vi bare sitter og ranter over Dylan, og det gjør vi innimellom, og det er ganske deilig. Vi holder oss til oss selv, men det er noe med at det er jo Dylan sine låter kan du spille med 3-4 grep. Stort sett. Ja. Og Joni sine kan du ikke det. Da må du kunne stemme gitaren. Og det er på en måte forskjellen da. Da det er forskjellen på å bli folkekjær og på en måte bli lyttet til. Så det er liksom den der greia der. Så jeg er klar på hvor jeg står. Hei på Dylan, men ja. Hvor hjertet mitt er, det, ja, og så videre. Rett og slett. Da blir det stille gitt. Ja, hvor går vi videre nå? Nei. Har du hørt Syd Barrett sin sang som heter Bob Dylan Blues? Nei. Det er en veldig artig parodi av Bob Dylan. Han var på konsert en gang, og så så han Dylan. Han var veldig glad i Dylan, men han lagde en sånn parodisang da, som er sånn her. Hva kan han si? I'm a poet, don't you know it? And the wind, you can blow it. Because I am Dylan the king. And I'm free like a bird on the wing. Og det er en veldig god parodi, synes jeg. Ja, men den er, og vil synge veldig sånn stil, Bob Dylan-stil. De beste parodiene lages med kjærlighet, eller mye kjærlighet. Ja. Så det er jo noe med det. Ja. For da spiller han på et sånt veldig tidlig Dylan-statement, hvor en veldig ung og frimodig Dylan, eller når han står i Carnegie Hall i New York, 22 år gammel, og så sier han, I'm a poet, and I know it. Hope I don't blow it. Ja, ikke sant? Ok, det er der han er fra. Og det har han da ikke gjort. Men vi satt jo og forberedte oss litt på bakrommet, og så, apropos at det blir stille i rommet, altså da, både Frida og jeg mistet både munn og mele, når vi forsto, når det gikk opp for oss at du aldri har rimet. Ja. Selv om du nå faktisk har et fint lite forfatterskap bak deg. Jeg skal si at jeg rimte i diktet skrev i 14-15 års alderen. Ja. De var også på engelsk. Og handlet om ting jeg ikke forstod meg på. Men siden det så har jeg ikke rimt så mye. Nei, altså, det er en form som jeg har i min lyrik, som er ganske sånn kortfattet, relativt muntlig kanskje, og et forsøk på å kombinere noen store følelser med noen veldig konkrete ting. Da. Og da merker jeg at jeg kanskje ikke trenger et rim, eller det har jeg egentlig aldri vurdert en gang. Det har bare blitt sånn på en måte. Det har vært interessant å prøve å skrive noe på rim da. Fordi det er jo interessant med rim at når det stemmer, så er det som om hele universet har eksistert bare for at den sangen skulle kunne få til den det rimet, liksom.
Så, men ja, nei, men du har noe annet som også gir en sånn følelse av at alt stemmer. Og for illust, og det en en sånn muntlighet. Og for altså et eksempel på det jo en som for så vidt i perioder var innom både rime og så den geniale muntligheten. Han ble kåret til å ha skrevet Norges historiens beste dikt, Olav H. Hauge. Mm. Han hadde jo perioder hvor han skrev sonetter, som det mest krevende sånn rimemessig å skrive. Ja. Som faktisk, sonetter jo faktisk en slags rap. Ja. Fordi at du rimer, altså du rimer fire ganger på hvert, på hvert rim, da. Det en blanding av rap og sudoku. Det utrolig godt sagt. Årets litteratur for de som går til sudoku-rapperen. Ikke sant? Jo. Fordi at når man rimer mer enn tre ganger på en lyd, så kalles det tiraderim. Da kommer en hel tirade, ikke sant? Og det det som kjennetegner rappen. Ja. Og det mange glemmer også jo at den helt unge Dylan var veldig påvirket av rap. Selv om rap i den form vi kjenner i dag på en måte ikke var oppfunnet. Men som 20 år gammel nyankommet til New York, så gikk han i parkene i New York City. Og der, hver søndag, så sto det sånne dub poets fra Jamaica. Ja. Og sto og rappa i parken. Og i det åpningsverset i Soul Right Ma, som vi leste sammen i sted, så det er jo virkelig tiraderim. Ja, der rimes det. Ikke sant? Over en lav sko. Og en som... Og det å låse seg til et sånt sterkt rimskjema, det kan også være sånn sudoku, altså sånn også mentalhygiene da, hvis man føler man ikke har helt kontroll på tankene sine. Så, det jo alltid interessant å begrense. Nemlig. Og se hva som kommer. Så, sånn sett så har jeg jo også begrenset på andre måter. Jeg har jo veldig, i hvert fall med den første diktsamlingen mine, så har jeg mange av diktene tre linjer bare. Og det... Da gjorde jeg noen øvelser til tider der jeg bare gjentar meg selv, vekk. Vekk. Ja. Det her irrelevant? Nei. Det klisjéaktig? Nei. Vekk. Og så til slutt så sitter man kanskje bare igjen med sånn tre linjer, og så tenker jeg sånn, kanskje, ja, men det er liksom en buljongterning. Sant? Og så kan resten, linjer... så kan buljongen bli til i hodet til det. Nemlig. Det er ideen da, kanskje. Jeg håper det blir buljong og ikke bare... Og det jo sånn som i den, holdt jeg på å si, japanske sonetten, altså haiku. Haiku, ja. Det altså tre linjer. Jeg elsker haiku. Haiku har så mye, mye avanserte regler da, sikkert mer enn sonetten nå på en måte. Ja. For der er jo også regler på tema. Noe jeg har vært veldig opphengt i der, som jeg også har snakket om andre ganger, det er at de har en regel som jeg las en gang i hvert fall, som jeg tror en regel håper det, er at du skal fange evigheten av øyeblikket. Og det synes jeg oppsummerer så mye av kunst, egentlig. Det er sånn at du tar noe veldig stort, og så binder du det fast, ankrer du det noe veldig konkret, og så får folk forhåpentligvis en følelse ut av det. Og det er faktisk en øvelse som man kan gjøre, tror jeg. Så, at det her funker ikke, hva er det? Men det mangler et anker. Det er ingenting, det er for abstrakt, det er for stort. Du kan ikke si... Ja, jeg pleier å bruke som eksempel den «I look at all the lonely people». Eller, liksom, det faktum at de bretter sokker mens de er ensomme, gjør det mye mer ensomt da, enn at hvis du bare sa «jeg er ensom». Ja. Flott sagt. Det jeg tenkte på om Olav Hauge var jo at det han huskes for i dag er jo ikke disse rimdiktene. Nei. Men det er de diktene hvor han finner denne muntligheten. Det er den draumen. Og det var, når jeg har vært så begeistret for diktene i panikk, så er det jo fordi at du finner den muntligheten. Og det er en sånn muntlighet som vi rimerne kan virkelig misunne, altså. Ja. Fordi at den blir borte når man prøver å sette melodi til det, eller skal liksom... Jeg gjør den, ja. Kan vi høre noen? Ja, skal jeg lese litt nå? Ja, det kan jeg gjøre. Skal vi se. Ja. Vi bestemmer oss for å lese litt flere og kortere, så jeg kommer til å lese fire dikt fra starten. Siden jeg ble 20, har jeg nå og da fått panikk på skosåler i trygge saler. Kjensler veks som visdomstenner, abnorme i form, uten annet formål enn å leie strøm fra et år til det neste.
Ljus fra biler flyger gjennom rommet. Hver kveld blir jeg født. Været presser seg mot vindauget. En dag stikker hun hål på meg. Det er en varig fest denne ungdomstida. Brisen feier skjelettet til side og avslører ei rå sjel. Om du tror på sjela. Om du ikke tror på sjela, tenk deg et oppslagsverk. Panikken kom uinvitert. Åpna ribbeina med brekkjern. Gikk rett inn. Hun er her fremleis. Nokre ganger holder vi hender i kinosalen. Takk. Da har Frida lovet oss at for hver diktopplesning så skal vi også få en, en sang. Yeah. Og da vil dere også se at det ikke tilfeldig at det vanket en spillemannspris i tekst. Kjersti, jeg enig med deg. Dette er jo veldig noen muntlig, altså tilsynelatende hverdagsspråk. Mm. Men hva er det som skjer når, når det liksom synges og... Hva, i forhold til når det leses ja. I ditt eget hode? Når du, mm. Ja. Nei, det, ja, si det. Det. Jeg har aldri prøvd å skrive en sang. Sånn, men det legges jo følelser i det da. Det blir emosjonelt, altså. Ja, det blir det. Og det mm. Jeg bare sier fra når dere er ferdig. Ja, ikke sant? Det. Når dere har finnet ut av det. Ja, det skjer. Ja. Ja. Men det er jo interessant det, også på en måte at hvordan man kan bøye ord i sang så man ikke gjør det på papiret da. Altså sånn... Så, ja, du sang en strof som er sant? At det er ja. Samme ordet, det er sånne ting du tenker på, det er en av de fordelene. Mm. Men sang også at du kan bøye ordet, du kan trekke det ut, du kan, mm. men det kan ikke du egentlig kontrollere hvis du gir ut en bok, du kan ikke kontrollere tempo folk vil lese det i, mm. om de vil liksom ta det sånn. Ja. Kan du ikke gjøre det? Kan du ikke gi ut mer leseangivelse? Å ja, det har vært spennende. Ja. Med liksom, dette ordet skal betones. Ja. Denne setningen skal du kunne lese, den må du lese på 7 sekunder. Mm. Ja, altså, plan. Ja, kjempegøy. Altså, vi prøver jo litt med dikta. Altså, for eksempel, vi kutter linja. Ja. Altså, vi tar linjeskift. Mm. Og det er jo på en måte en sånn instruks til leseren om å altså, ta en ørliten pause. Ta en pause. Ja. Ja. Men det blir ganske enkle virkemidler i forhold til de strengene du spiller på. Det er vel den du kan kontrollere. Mm. Ja. Det er jo interessant at at jeg ofte jeg betoner ord som jeg kanskje ikke hadde tenkt å betone når jeg skriver teksten, fordi jeg skriver tekst først ofte. Mm. Og så når jeg lager melodi av det, så plutselig så faller melodien seg sånn at plutselig så blir det et annet ord som betones eller som løftes opp. Mm. Og det kan være positivt, fordi det kanskje er andre ord som tar stor plass. Noen ord tar veldig stor plass. Mm. Og krever mye. Og, på en måte, og de ordene vil jeg ofte veldig fort forbi. De er på en måte bare... De kan ikke legge for mye vekt på, for de er ikke viktige i sammenheng. De er ikke viktige, liksom. Mens andre ord trenger kanskje en mer sånn... Mm. Ja... Og det blir jo en sånn der, det følger meg helt fra at jeg skriver det til jeg synger det i studio også, at sånn som mister i den låta her, er på en måte et ord som har vært problematisk hele veien. Egentlig helt til liksom, jeg står der med headset og på en måte prøver å forklare mine kjære bandvenner at vi kan ikke legge så mye vekt på miste. Og det er liksom, men hvorfor ikke det? Jo, vi må... Mm. Så det er liksom det jeg kan nesten si når jeg sitter og skriver ting, hva som blir mine, det jeg må gruble på mye i studio da. Mm. Som jeg må liksom, ja, vekte og forhindre, eller å, ja, det stemmer.
Jeg tar meg jo I å tenke på deg også som en forfatter. Både når jeg snakker med deg, og når jeg setter meg ned og leser tekstene dine. Ja. Fordi både tekstene dine I seg selv, men også dine refleksjoner rundt håndverket og det du holder på med, liksom en sånn bevissthet som jeg ofte... Også, man kan like gjerne møte hos forfattere, men... Så slår det meg jo, for nå har jeg drevet og jobbet litt med Skjærgåsen den siste uken. Og så slår det meg at du kommer jo fra et fylke hvor du faktisk en del sånne forfatterartister. Mm. Det gjør jeg. Ja. Hvordan det går? Det går fint. Jo, jo men har det... Er det folk... Jeg tenker på Prøysen, Skjærgåsen... Ja, Sandbekk. Sandbekk. Ja. Åsmund Sveen, for den saks skyld. Er det noe du var oppmerksom på I oppveksten? Eller? Jeg har jo vokst opp med en far som visesanger I Hedmarks fortelletradisjon, så ja. Mm. Så det på en måte en sånn der... Og jeg fortalte ingen at jeg skrev sanger før jeg var... nesten. Ja, veldig sent da. Ja, hvor sent snakker vi da? 12? Jeg begynte å skrive sanger da jeg var liksom 10, 11, 12. Og så ringte jeg til mamma og pappa og sa at du, artig, jeg har fått Grappas debutantpris. Morsomt. Da kom jeg på en måte ut med at jeg hadde faktisk skrivet noen sanger, eller noen år før det. Og det klart at det jo ganske sent. Da var du 25. Ja, så jeg har liksom holdt det veldig hemmelig, og nå jo pappa min liksom faste redaktør. Ja. Og som jeg, som leser tekstene mine før jeg på en måte skal synge det inn, før det for sent. Mm. For det da det for sent. Det ikke korrekturen til plata, det når det synges inn. Det har brent meg på før, og det er veldig bra. Det veldig... Han pedagogisk utdannet, har aldri vært pedagog mot sine egne unger. Så det veldig, veldig bra... arbeidet som skjer der. Ja. Så jeg nok bevisst på det, fordi han skriver fra et veldig lokalt, altså lokal poet og lokal forfatter, og skriver I den aksen på cirka halvannen mil fra Vang, da, som I Hamar kommune. Så på en måte kan du trekke en sånn diameter rundt der. Der skriver han. 15 kilometer. Cirka. Mm. Og så har han noen sånne, han har skrivet blant annet for, han skriver et spel I Eid, faktisk, Nordfri Eid. Ah. Og så har han skrivet, så han har noen sånne, der han liksom, der vi har sendt han ut, og så har han kommet tilbake igjen. Der har jeg vært. Så hans bevissthet på tekst, og hvor vi kommer fra, den har på en måte, det kanskje det som grunnen til at jeg ikke sa så veldig mye om den låtskrivingen før jeg var. Nemlig. Du holdt rett og slett. For meg selv. Ja. Ja. I halve ditt liv. Ja. Mm. Men det har gått fint, det. Men det klart, og det å... det var veldig naturlig for meg å gå inn og jobbe med Prøysen I jubileumsåret, fordi det hadde jeg veldig lyst til, og fordi at jeg nettopp mente at jeg hadde en utsikt og en tilnærming til Prøysen, som kanskje... på grunn av det geografiske, på grunn av på måte, det medfødte mindreverdighetskomplekset. Så liksom tenkte jeg, dette kan jeg forstå. Så det var litt sånn, ok, da gjør jeg det, liksom. Mm. Men, og der, jeg har på en måte hatt, spilt både Sandbekk og Prøysen, og liksom hatt det I Skjæråsen. Og ja, slengt innom Skjæråsen. Ja. Så det litt sånn, det er jo, det songboka, liksom. Det som, noe av det som kjennetegner Hedmarks bunnsolide tradisjon av forfatterutøvere, det jo dialektbruk. Mm. Men der har du vært litt til og fra. Mm. Det veldig problematisk, for det et språk som jeg ikke, som jeg går veldig inn og ut av, og føler meg hjemme I, og som jeg faktisk... så problematisk at på den plata som kommer nå, så det litt grann dialekt. Men jeg bruker språket mer som et virkemiddel, på en måte. Når jeg skal si noe om hvor jeg kommer fra, så bruker jeg språket. Men jeg synes det kjempevanskelig, og jeg synes det et veldig...
Det er et veldig, veldig maskulint språk, føler jeg. Mm. Og et veldig sånn, som jeg ikke helt har eierskap til. Og fordi jeg bor ikke der, så jeg bruker det på en måte... Nå jobber jeg på Stange videregående i 16%, så jeg bruker det cirka 16% en gang i uka. Og jeg bruker det som sangspråk, og jeg bruker det som... Men jeg har veldig problemer med å ha veldig ambivalent til språket mitt. Og det jo skikkelig deilig da, når jeg skal jobbe med det. Ja, men det fin, kjempebra. Da har du en flott albumtitel da, 16% dialekt. Ja, det høres ut som noe Vømmel kunne gjort, men... så det skal holde meg unna det. Ja. Nei, men det er skikkelig, skikkelig vanskelig, og samtidig så gjør det helt innmari mye. Jeg sang Prøysen i går, da sang jeg Løvetannen, og den jo riksmål, liksom. Ja. Og så har jeg jo synget Kjem du i kveld med Helge, som liksom fantastisk. Mm. Ja, den gjorde vi jo i Prøysen-året, og som på en måte som er Prøysen på sitt beste, da. Og som nettopp for Helge sin melodi gjør at det løftes fra til noe nytt, da. Den melodien tilfører noe nytt. Så det språket det er en kilde til frustrasjon og glede. Ja. Og i dette feltet vårt, sangpoesi, bok, lyrikk, så kanskje det hvor man nå ser at sangpoeter påvirkes av boklyrikk, sånn som Tønes som var her forrige gang, og selvfølgelig veldig mange bokpoeter har vært påvirket av musikk og sangtekster. Men, og det fører også til at uttrykkene kan nærme seg på mange måter. Rime er jo tilbake i boklyrikken for de som leker med... Men et av de store skillene som viser seg nå, det jo dialektbruken. Fordi at nesten all sangpoesi i Norge i dag jo på dialekt. Med noen unntak. Tom Roger Odland, som forresten, jeg hadde lovet meg selv å ikke nevne Bob Dylan mer denne kvelden, men... Han jo i høst aktuell med en sånn veldig kritikerost, en nynorsk gjendiktning av Blond og Blond. Men stort sett så nesten all nynorsk sanglyrikk på dialekt. I boklyrikken så det noen tilløp, altså Margaret Skjelbred, store Vestfold-forfatteren, som har skrevet på Vestfold-dialekt. Du har også hatt noe på Grenlands-dialekt. Så har du også hatt en fra Hedmark. Helene Guåker, skriver på Næs-dialekt. Skiten er brun for alle. Ja. Og sånn, men... ditt forhold til... du har valgt... Nynorsken har valgt deg. Nynorsken valgte meg, ja. Jeg kom jo fra nynorskens kanskje en av de stedene der det mest åpenbare at du skal ha nynorsk som hovedmål da. Det jo mange steder som jeg tenker hvorfor eller jeg møter folk som fra andre steder i Distrikts-Norge, ikke Vestlandet og ikke Østlandet. Som skriver på bok nå, så lurer jeg alltid på hvorfor de ikke skriver på nynorsk. Det mange steder. Men hos oss var det egentlig ganske sånn naturlig valg. Så jeg alltid skriver på nynorsk, det språket bruker. Jeg synes det faktisk veldig interessant, fordi at når man snakker med folk som bruker bokmål mye, eller som hovedmål, så snakker de om at nynorsk så vakkert og poetisk. Og jeg har litt det samme forhold omvendt. Fordi for meg så nynorsk bruksspråk. Ja. Sånn at når noen prater sånn... det er noe sånn pent... Det er sånn, ja, det er noe sånn drømmaktig over det. Det er litt sånn... Mens hva du driver med? Det er liksom et eller annet litt mer rett fra leveret. Jeg synes det så interessant, for jeg tror det uansett kommer til å være omvendt at det språket du ikke bruker. Ja. Men jeg skriver på nynorsk, ikke dialekt. Nei. Og har det også sammenheng med at du vokste opp i Høyanger? Ja. Som et industristed, masse tilflytting, og hvor dialekten egentlig ikke så... Altså, hva egentlig dialekten i Høyanger? Ja, den er det vanskelig å si. Jeg merker ikke at jeg kanskje legger om litt. Jeg bodde i Oslo i noen år, og sånn, så det kan enda... Jeg er ikke den beste representanten, men det er relativt likt, sånn som jeg snakket. Men det har vel i utgangspunktet vært en mye bredere dialekt.
Men på grund av fabriken tillflyttning och sånt så har det varit blivit en sån språkmix som har varit gjort att vår dialekt har mycket mer inslag av bokmålsord än hvis du drar ganska närmare så innover i fjord liksom så kommer du till folk som snackar mycket bredare som har väldigt kul sån sagnamål inte sant dialekt och det är lite misunnelig på men samtidigt så är det kul att ha och som det är skrivet otroligt fina sångtexter på ja Vindir ett av de stora black metal banden som skrev på sagnamål med ordförklaringar och nydligt. Så men Høyanger manglar det. Så du har liksom inte den stora Vi har inte den där brytningen den mao och pau och skamigao ner till så du har liksom inte den stora Høyanger trubaduren som är känd för om vi har en trubadur från Høyanger? Ja, som också är känd för att bruka målet. Nej, inte så jag vet. Inte sant? Nej, dra kalla namn. Nej, vi har en väldigt känd cirkusartist. Ja. Som heter Tell Teigen. Han stavlar väldigt många stolar på varandra. Det var väldigt käckt ut, det är väldigt kul. Men ja, nej, jag tror inte det, men det kan ändå se nog väldigt fel nu att det är någon som en totalt glömmer, men det är ja, nej, jag husker inte. Det är jag har hört ja, men det är liksom Tell Teigen som är mest känd. Ja, det är det. Det är Tell Teigen. Jag syns det är ganska kul att aluminiumsbyggda Høyangers mest kända person är en cirkusartist som blev stor i USA liksom. Det är ganska absurt. Men det är kul. Så det finns sån han får statuen då. Ja, ja, sån aluminiumstatue av massa stolar på dem så ja. Så gryta henne mor, det är inte en Høyanger sång. Nej. Nej, nej. Sikkert ikke. Nå blander du med produksjonen, produksjonslinja. Altså, dialektfrustrasjon merker jeg også blant studentene mine, fordi når noen av dem, mange av dem kommer jo inn i studiet og har skrevet mye på engelsk, så blir de nysgjerrige på dette med norsk. Men så er det jo noen av dem som på grunn av mobilitet, flytting og så videre, ikke har en veldig klar, tydelig dialekt. Og så blir de forvirret da. Fordi som det... Husk at i dag så har jo dialekten også erobret ikke bare sangteksten, men også reklamespråket. Ser dere reklame på TV, så er det veldig ofte på dialekt, fordi at det signaliserer at det er noe sånn ekte og uforfalsket og så videre. Tenker vi på samme reklame nå? Jeg vet ikke. Tenker vi på spare reklamen? Og noen har liksom ikke en klar dialekt, og hva synger man på da? Du har en dialekt, men det er litt sånn frem og tilbake. Men det er det jo... Hamar, eller jeg er fra Vang, som ligger utenfor Hamar, og apropos relevant kommunesammenslåing, Hamar og Vang ble slått sammen i, nå begynner jeg å ta da, i 1990 eller noe sånt nå. Og etter det så mistet, eller det har jeg tenkt mye på i siste, at når jeg liksom hører om den debatten rundt omkring da, at Vang mistet sin identitet. Jeg sier ikke at jeg kommer fra Vang lenger, jeg sier at jeg kommer fra Ridabu, for det er på en måte et tett sted utenfor Hamar. Men Vang er fortsatt et veldig, det er en stor bygd liksom. Men fordi at du må si Vang på Hedmarken for å ikke havne i Valdres og så videre. Og med den der identiteten der, at vi plutselig ble en del, det ble Hamar, så forsvant nok også litt den der, med det så følger språket også da. Og det er litt sånn, fordi bygdene rundt der, Løten, Stange, Romdal, Ringsaker, sant? Det har veldig sånn, og Stange og Løten og Vang-dialekten ligner veldig på hverandre, kontra Ringsaker som, der du krysser den der berømte elva, som vi lærer om i norsk faget, hvordan elva ligger, det har jeg til dags dato fortsatt ikke funnet ut av, men det kommer, men der er altså det skille mellom diftonger og ikke-diftonger. Så der jeg kommer fra, så er det jo sten og røke og... mens det er røyke og stein og så kommer du til Toten og så får du alle de fine diftonger til Knut Anders Sørum som vi ser på TV nå så det er jo det er litt sånn, det handler jo om identitet i forhold til plass og i forhold til språk og i forhold til at Hamar er litt penere og så nærmer vi oss og så blir det en avstand mindre og så begynner folk å knote og så har det gående så, men det er et veldig, veldig det er veldig mange ting som jeg kan uttrykke på hedmarksk, eller på den dialekten som jeg ikke kan på det andre språket mitt, som jeg bruker daglig.
og jeg må passe meg liksom. Jeg får kjeft, og jeg, av alle så får jeg kjeft av mamma, som innflytter. Når jeg kommer hjem og sier hun, da bare, da smeller det liksom. Og det jo litt sånn interessant, at det kommer derfra da, og ikke kjem fra fatteren liksom. Så, ja. Men det språket kommer jeg til å slite med, som sagt. Skjæråsen, som vi nevnte, som begynte på riksmål I mellomkrigstiden, diktsamlinger, han nådde jo hele Norge da han utover på slutten av 40-tallet fant liksom ordentlig fotfeste I Trysil-dialekten sin. Men siste fase av forfatterskapet, så han tilbake I bokmål. Interessant nok. Og da kommer også kanskje den sangen han mest kjent for, Vandringsvise. Så da var han, altså, da var han jo passert 60 og fant tilbake til bokmålet etter å ha hatt kjempesuksess med Trysil-målet sitt. Så det mange som har liksom gått litt inn og ut av dialekten. Men jeg merker det jo hos Preussen også, når han skriver om... Altså, det interessant å se det I den samlingen som kommet I den nye som kom I 2014, som fire svære bøker, som går kronologisk. Fordi det et sånn jevnt... han I skvis da, hele tiden. Og han skriver... bruker språket når han skal skrive om, eller formidle det der mindreverdighetskomplekset og den jævelskapen fra Ringsaker, da kommer språket og alt det vonde. Og så skriver han for NRK og på bestilling og for unger, og så skriver han på riksmål. Mm. Og det noe med det da, at han bruker språket når det trengs, liksom. Det gjør at det blir enda sterkere når han da liksom skriver Slipstensværelsen, eller... Men det også interessant at han for eksempel skriver Mannen på holdeplassen, som ikke så kjent, som riksmål variant, men som ganske mørk, eller som ja, I hvert fall noen av oss da, leser ganske mye mørk I. Så han brukte det sånn, eller jeg kjenner meg I hvert fall igjen I den måten å knote på da. At det en knoting, men det en knoting der du bruker språket når du... Når det virkelig skal smelle. ja. Så, ja da. Kan vi høre en ny bolk med det kan vi. Panikk? Ja. Jeg midt I et sånt hostanfall. Ja, jeg kan hente, sånn. Jeg kan hente hostesaften. Ne, det går bra. det står på... Jeg kan hente konjakken. Jeg har allerede tatt... Please. Kanskje vi kan mikse? Ja. Ja. Du smiler som Dylan. Du skulle fått min blues tidligere. Men timing var aldri vår greie. Vi kan vel ta en kaffe en dag. Jeg vel glad jeg tillet fingre nærme hjertet mitt. Selv skarpe negler. De åpner I det minste opp. Jeg vil aldri være en sångfugl på greina di, heller en sopp I barken. Jeg trodde aldri du skulle bli en som jeg sto I fare for å glemme. Den handler om å slå opp, sa jeg til kidsa før I dag. Sier det til dere nå. Handler om å slå opp, det noe man må gjøre innimellom. Mindre og mindre. Kanskje med alderen. Mer av det før. Studio har... Vi har vært en del av et Hulda Garborg-prosjekt, føler jeg, fordi jeg har spilt den på skoleturné. Og
da har jeg sjekket at videregående elever I 2016 kan faktisk slå på ring, slå på ring, slå på hvem du vil. Så de har synger den før jeg har spilt den låta. Så det da kan jeg melde tilbake til bygdeungdomslaget at sangleken kan leve I beste velgående faktisk der ute. Ja. Oppløftende. Så du har vært på skolturné nå I... Jeg var det I vår, og så har vi gjort liksom litt grann nå. Så det spennende. Og skremmende. Du har vært teatersjef. Oi. Ja. Jo, ja. Jeg har jo det. På studentteatret. Ja. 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 Nei, når jeg spør om det, så det jo også fordi at jeg... du har ute to diktsamlinger og en roman. Mm. En roman som ble innstilt til ungdommens kritikerpris. Mm. Men jeg tenker for diktenes del, altså det å oppføre en roman, det liksom ikke gjort I en håndvending. Det hender noen romaner blir filmatisert, det hender noen romaner blir dramatisert. På litteraturfestivalen Sting I Stavanger det også en tradisjon at, at det kommer en og leser romanen sin. Hele. Det tar ofte en hel natt, og det ofte ikke så mange igjen. Når det har gått 7-8 timer. Men, det sliten I stemmen, tenker jeg. Ja. Men når det gjelder dikt, hvilke muligheter ser du for deg liksom, å oppføre dikt? Ja, altså, dikt har jo den fordelen at de er enkeltstående og kortere. Mm. Sånn at vi har jo sett nå at Instagram for eksempel har jo omfavnet dikta. Mm. Det jo kjempemoro, synes jeg. Fordi det får en helt annen... Folk leser dikt på en daglig basis som kanskje ikke ville plukke opp en diktsamling, og så kanskje gjør det. Mm. Og det har gjort det mer tilgjengelig. Jeg synes det så spennende, for det gjør det så tilgjengelig, og jeg føler av og til at poesien litt på en pedestall. Mm. At det skal være så... høytsvevende og vanskelig. Og egentlig så synes jeg den mest umiddelbare formen for litteratur. Du føler noe, eller du føler ikke noe. Egentlig det kriteriet. Mm. Og hvis du ikke føler noe, så kan enda noen andre gjøre det. Mm. Sånn at det på en måte... Det fungerer så... det ikke en intellektuell øvelse, da. Du leser dikt med magen, tenker jeg, da. Veldig mye. Altså, til og med, altså, jeg har lest en del dikt som blir liksom ganske komplisert og lange og ikke alltid helt henger med I hva betyr den linjen akkurat. Men jeg kjenner noe. Fordi det skrevet med en sannhet eller noe I den dur. ja. Men jeg synes det veldig gøy å se at den formen begynner å... det alltid gøy å se at det kan finne nye former da. Mm. Og bli mer tilgjengelig. Det synes jeg ekstra fint å høre fra deg, fordi at du utgir jo dine diktbøker på liksom et av de virkelig sånn kredd-forlagene I Norge, Flamme-forlag, høy anseelse og sånn. Men samtidig så opptrådde du nå I den, nesten litt I motsatt enda skalaen, I den antologien Ren poesi. Det er altså... Fortell litt om det... Ja, nei, hun som driver en poesi, hun har jo gjort veldig mye, mener jeg da, for å dele poesi på en veldig tilgjengelig måte, og ganske variert, vil jeg si, utvalg. Og av og til et sitat eller en sangtekst også. Og det som så fint med, på en måte, det som får det med sosiale medier, at det ikke den høye terskelen da. Du kan sende, denne likte jeg, og så kan du lese kommentarer. Det på Instagram? Ja, det på Instagram, ja. Ja. Og hun har nesten 50 000 følgere. Jeg har ikke helt oversikt, men det en del nå, altså. Ja. Og det jo også så... sant? Hun har jo postet noen av mine, og den responsen som kommer I form av kommentarer under, som ikke noe særlig mer enn at folk sier sånn, å, dette minner meg om deg, og så tagger de en venn, eller de... Så blir jeg sånn, wow, folk leser det. Mm. og de deler det, og man blir sånn rørt, da. Og det... Det jo veldig fint, så tenker jeg også at jeg håper jo at folk kan kjøpe en poesisamlingen og lese den, og kanskje også liksom da oppdage og følge med videre på noen poeter som de synes interessante da. Ikke nødvendigvis meg, men noen. men at det en gateway drug. kanskje? Jeg vet ikke. Ja. Jeg tenkte, hvis du var I stand til å holde skjult I 12 år at du skrev viser,
så tror jeg kanskje du også I stand til å holde skjult en stund at du også skriver litteratur, altså sånn boklitteratur da. Mm. For det gjør du. Ja. Ja, gjør det. Kan du si litt om... Jeg vet ikke helt hva du sikter til, men... Nei, men det bare en følelse som jeg... Til morgen I dag følte jeg at Bob Dylan ville få... Ja, nettopp, det den hønsjen der. Har du vedda, ja. Har du vedda på meg også? Nei. For det dårlig odds, tror jeg. Vet du hva, jeg har skrivet... Jeg har blitt tvinget, eller ikke tvinget, jeg har blitt trigget til å skrive litt lenger enn bare... en bare låttekster. Mm. Så jeg har prøvd meg litt på det. Så jeg... var med I Cappelen sin ungdomsantologi I fjor, eller nå I, ja, så det som alltid en novelle. Det var litt sånn, jeg følte det var litt som å skrive sånn som andre løper, sånn motionsløp I Oslo, at det møter masse folk å heie på da, for det var veldig sånn, det var litt sånn det føltes fra Cappelen som var veldig, veldig flink, og som på en måte heia meg fram, ja. Og litt sånn, det føltes litt som at liksom hun stod med banan og saft underveis, altså. For det var litt sånn, dette får vi til, liksom. Men det var liksom en sånn ramme. Jeg synes det var veldig fint å sjekke det formatet I, da. Mm. Det var I fjor? Ja, det var I fjor, ja. Og etter det har du vært helt taus fra Cappelen? Ja, vi har ikke vært noe mer heying, da. Nei, jeg har på en måte... tror jeg klarer å skrive... en ting av, eller et prosjekt av gangen, tror jeg. Mm. Jeg skriver jo hele tiden, eller skriver mye, men det å lage en plate veldig, veldig, det krever veldig, veldig mye. Så det litt sånn, da må jeg rydde året, og så må jeg gjøre det. Så det litt sånn, og hvis jeg skal skrive lenger, sant, så må jeg jo trene opp kondisen på en helt annen måte enn det du trenger til to vers og refreng. Ja. Altså. Du kort distanse. Refreng, ja, gjentas jo, sant? Ikke sant? Ja. Hvis det noen krefter igjen, så kan du smelle inn en bru, men det en bridge, men det liksom det. Så, nei, men det spennende å gå inn I andre formater. Og med tanke på alt jeg stryker når jeg skriver, så tenker jeg at det kunne jo blitt noe. For hver sang som jeg skriver, så skriver jeg kanskje det 6-7 sider med notater på det meste. Tettskrevne liksom, data, eller Mac-skriver, og så stryker jeg, og så fjerner og tar vekk. Mm. Så, på en måte, så det litt mer sånn skulptørarbeid enn det ja. Mm. Så det stryker veldig mye. Mm. Men, ja. For når, jeg har jo vært en del I musikkbransjen, og når de da begynner å snakke om stryk, så det ofte... Ja, det en annen type stryk. Ja. Ja. Det sånn stress, ja, det vanskelig. Vanskelig å arre stryk, man ikke gjør det. Nei. Stryking av tekst det er en øvelse som krever sine dager. Mm. Ja. Mm. Rett og slett. Det I dagen når du stryker ting. Det I dagen jeg stryker ting. Og så det de dagene jeg lar ting stå. Det færre av dem. Rett og slett. Ja. Men det digg da, det veldig sånn... jeg fikk en sånn kjempesmell etter første plata på hvordan jeg skulle skrive. Fordi... Det jo som alltid når man skriver første plata si, så har man, ja, for min del hadde jeg 24 år, da, på å si, eller 14 år til å skrive den plata, og så har du egentlig ett år på å skrive neste. Mm. Og der det et misforhold som helt åpenbart, og den smellen går de fleste på. Mm. Og for min del så trengte jeg veldig å finne ut av prosessen min I den tida mellom, og finne ut hvordan skriver jeg, hvordan skal jeg... Nå folk begynner å kalle meg for låtskriver, da må jeg, ok, hvordan jeg det? Hvordan man låtskriver? Mm. Og det å finne frem til en prosess, og finne frem til det tok litt tid, og skrive boka til Merete Morken Andersen var helt sånn kjempe... Ja. Fordi jeg skjønte at det var greit at det er ikke alle dager det funker å rydde I tekst, for eksempel. Mm. Det skriver hun veldig fint om, og det noen dager du bare lager nytt, masse... frese på, og så det andre dager hvor du I stand til å faktisk rydde og stryke, være analytisk og være streng. Mm. Det litt sånn der, ja, det de dagene jeg bestemmer meg for å vaske hele kåken og ender med å rydde I sokkeskuffen. På en måte. Det litt sånn hva du disponert for, hva, du liksom, hva dagen laget for. Da. Mm. Så det var veldig nyttig å lese både hennes, det hun har skrivet, og
for så vidt sångskriveren av Godse Rotmo, låtskriveren, som en veldig, veldig fin låtskrivebok, illustrert av Eldar Vågan på mestlig vis, selvsagt. Så noen sånne, ja, skjønne, og liksom litt sånn forfatter, skriveøvelser, type ting da, som var nyttig for å rydde I systemet. Før vi gikk opp og satte oss her, så satt vi oss og pratet litt bak, og du hadde noen veldig interessante, altså litt sånn utenfra jakttagelser av litteraturfeltet, litt sånn fra ditt ståsted I musikkbransjen. Ja. Kunne du sagt noe mer om det? Vi snakket om format, og så snakket vi om hvor bra ferdigsnakket har løst ting, som en... Det en podcast der, som matcher forfattere eller folk som skriver tekst med folk som lager musikk. Og så kobler de dette sammen, og så blir det et uttrykk som blir noe helt annet. Ja. Og som de gir ut som singler på en måte. Da. Mm. Og det tekst som jeg har selv opplevd at jeg blir veldig fanget av. Jeg synes det utrolig fint å høre på. Veldig sånn, fokuserende. Det som å føle at nå burde jeg lest en bok, og så burde man egentlig bare høre en sånn singer, og så føler man seg litt bedre, fordi man har hørt noe som det mat I. Da. Og det litt sånne ting som jeg... Musikkbransjen føles ofte veldig kommers, da. Og veldig... Det veldig, veldig, veldig mye av det. Og så det... Og så det på en måte vi andre, eller noen av oss som driver litt på siden, på siden. Kanskje noe med at jeg har drivet I jazzfeltet de siste årene, det føler på det, men der jeg synes litteraturfeltet har klart å blande den der, blande publikumsfrieriet med innhold I veldig, veldig stor grad da. Som jeg, og jeg merker at jeg liker å gå på de arrangementene selv, og høre på folk som snakker om å skrive, eller ja. Og det klart at man kan oppsøke det I musikkfeltet også, men opplever vel at de forlagene som Flamme fungerer som veldig gode kuratorer, fordi jeg kan ta meg og på en måte plukke med meg flammebøker som jeg kjøper fordi at det Flamme. Og også fordi det Kjersti Nordland, men det på en måte sånn, dette Kjersti, dette Flamme, eller dette Kolon, eller dette altså underforlaget til de store forlagene. Som jeg opplever at de på en måte du trenger dette, du trenger dette, men du kan godt ta dette. Dette bra, liksom. Og man skal lese, man kan jo lese alt mulig rart, men det litt sånn digg å ha de der kuratorene som peker på, dette fint. Hvor forlagsnavnet blir kvalitetsstempel, hvis jeg ser. Og der vi I musikkbransjen nå har Spotify, som jeg kaller den daglige fornærmelse. Fordi den tror at ved å sjekke mine algoritmer og sjekke hva jeg hører på, så vet den masse ting om meg. Og jeg blir fornærmet hver dag når den kommer opp med «Du har hørt på dette, vil du høre dette?» Nei, jeg vil ikke det! Jeg vil ikke det! For jeg ikke sånn. Du har hørt på Tony Mitchell, har du lyst til å høre på Bob Dylan? For eksempel, godt eksempel. Nei, det har vært sikre eksempler enn det. Neida, men det litt sånn, det med å være folk bak da, som kan si at «Ok, du likte dette, da kanskje du kan like dette». Det kan ikke algoritmer eller all music gjøre, som Spotify sin algoritme. Og det gjør at vi mister mye musikk. Og sånn som Tidal og... Hvis du tror at du får... Hvis du bruker strømmetjenester og tror at du får sannheten, så må du tro om igjen, fordi de første, hvis du får new releases da, så de øverste du får, de store selskapene som eier Spotify. Og under der så kommer det noen andre som har kjempet seg plass, og så går du glipp av masse musikk. Fordi vi stoler på den, på en måte, den misvisende kurateringen da, som skjer der. Og der synes jeg på en måte bokbransjen har klart å liksom, eie det mye mer. Da. Og at det viktig at I Norge så har vi godt av å lese våre samtidsforfattere, vi har godt av å høre våre samtidsmusikere, tror jeg da, eller våre samtidige. Så det der jeg synes bokbransjen lykkes mer enn musikkbransjen gjør. Men det klart vi sitter I lomma til et stort, stort, stort selskap som går masse underskudd. Så det går ut for bakke. Dette et viktig budskap. Passer det. Og det veldig fint å høre det liksom, fra et sånt utenfra blikk. Ja. Fordi at norsk samtidslitteratur har jo nå I 50 år vært velsignet med noen av de beste støtteordningene i verden. En av innkjøpsordningen som gjør at
at vi tilgjengelige I bibliotekene, bokhandel, abonnementsordningen til bokhandlene. Og dette jo ordninger som I dag truet. Mm. Og, men som det kanskje verdt å... En sterk forening ja. Har man hatt, mm. som har kjempet gjennom veldig mye. Ikke sant? Ja. Den, Norske Forfatterforening. Har det på. Ja. Den, som egentlig den eldste sånn, kunstorganisasjonen, og som mm. derfor har vært veldig... Veldig viktig. Solid. Hvilke forfattere og lyrikere var det som betydde noe for deg? Når jeg startet, eller? Ja, eller egentlig gjennom oppveksten. Og... Jeg vet ikke helt hvordan det skjedde sånn, med poesi. Fordi, eller, jeg tror, jeg kan ikke huske å ha lest så mye poesi som yngre, mm. altså da snakker jeg om barn. For jeg skrev et dikt når jeg var 8-9 år, der jeg brukte torden som en metafor for sinne og sånn. Så, men det, var, det det ene som jeg har funnet. Men så skrev jeg litt sånn senere. Men jeg, inngang til historiefortelling for meg var veldig mye fantasy-bøker for barn. Harry Potter, vokste opp med Harry Potter, var helt oppslukt I Ringens Herre, før filmene kom til og med, og liksom hadde den inngangen da. Så begynte sånn gradvis å bli sånn her nysgjerrig på noen klassikere og sånt, så det har vært litt sånn her, det var vanskelig å pinpointe sånn en opplevelse. Mm. Det har vært en sånn gradvis skifte, så liker jeg fortsatt å lese relativt mye, men jeg synes beatpoeten veldig spennende lyrisk mm. sett, altså, hvis vi går inn på lyrikken, mener jeg. Så, og det jo interessant når vi snakker om... Altså Allen Ginsberg, ja, Ferlinghetti... Ginsberg, ja, Frank O'Hara. Mm. Jeg synes det spennende I forhold til det vi snakker om I dag, mm. fordi at der var jo fremføringen ofte en stor del av, av at man skrev det. Jeg skriver jo ikke beat, poesi, dikt, men jeg blir veldig inspirert av det. Mm. Og har litt lyst til å gjøre det en gang. og så har jeg... Altså, jeg blir jo veldig inspirert av mine kollegaer på Flamme, for eksempel. Nemlig. Linda Klakken. Audun Mortensen, Morten Langland, det flere liksom, som ja. Bare som det kanskje litt patriotisk, men de veldig flinke da. Mm. Det skikkelig spennende. Og også I... Og egne stemmer, liksom. I din generasjon av boklyrikere, så det også, ikke minst kvinneboklyrikere, som også har utviklet... Hva en kvinnebok? Altså... kvinner som boklyrikere som har utviklet altså som har profesjonalisert opptreden ganske mye da, som samarbeider med musikere ja ok, det en trend? Liksom. Ja, det begynt å gå litt hus forbi det, tror jeg men, jeg synes det interessant altså, apropos ferdig snakket det som, har skjedd, det som jeg synes interessant det som de har gjort jo at de har sagt at musikken og opplesningen like mye verdt. Mm. Så de har en tanke om at det 50-50. Mm. Og det tror jeg gjør at det mye drive I de, og folk kommer på de live-arrangementene og opplever det som en konsert. Fordi at man ikke har noen som på en måte... Musikken ikke til for å bygge opp under den Nei. Som leser. Nei. Musikken Nei. Like, like sterk. Og det interessant hva man kan gjøre med ja, bare å tenke... Bare og da du litt tilbake til jazz and poetry, og, blant beatpoeten på 50-tallet, hvor saksofonisten var like viktig som poeten. Ja, som det kan like gjerne være en kamp nesten, ja. Altså, og det kanskje mer interessant da, enn at det noen som på en måte liksom klimprer litt under, tror jeg da. Så, men kanskje, og det spennende å tenke på hvor mange mulige former man egentlig sikkert kan opptre, eller med poesi. Og det kommer... Ja. Nå det jo bare noen uker til litteraturuka I Vestfold. Og der blir det eksempler på blant annet resitasjon og saksofon. Da åpningsforstillingen, så får jeg så heldig at jeg får opptre med en av nesten Tønsbergs store sønn, hva jazz angår, Jørgen Munkeby. Som kommer for å spille saksofon opp imot dikt. Det noe musikk
som har betydt noe for deg med tanke på skriving? Ja, massevis. Mm. Og jeg litt sånn tekstperson når det gjelder musikk. Mm. Eller ikke sånn at, og da mener jeg ikke på den måten at teksten trenger å være Nobelprisvinnende, mm. men at, at jeg reagerer fort hvis teksten lugger litt for meg. Da. Mm. Sånn at det ganske viktig. Men jeg har... Jeg har litt sånn, litt sånn 60-tals smak der også. Med, jeg veldig glad I Lou Reed. Mm. Jeg liker veldig godt folk som kan formidle veldig mørke ting og veldig enkle ting med samme språk. Og jeg tror derfor liker jeg Lou Reed, og derfor tror jeg også liker band som for eksempel Belle & Sebastian, som en helt annen greie på en måte. Men det litt sånn, det litt naivt, men det også veldig trist. Det noe med det som jeg synes veldig spennende. At det ikke trenger å... Hvor så avansert. Og så synes jeg det helt fantastisk. Jeg hører ikke så mye på hiphop, egentlig. Men det helt fantastisk når jeg gjør det innimellom hvor, hvor inspirert man kan bli og hva folk får til I den sjangen, altså. Det synes jeg helt... ja. Virkelig. Man skulle vært rapper, liksom. Ja. Det så kult, ja. Stikkord Lou Reed. Frida, må man ha levd det for å kunne skrive det? Nei, man må kunne juge. Der jeg veldig uenig med mange av mine kolleger som lever rockelivet for å kunne skrive om det. Og det synes jeg utrolig slitsomt. Ta tanken på det. Jeg var ble så glad å møte Maj-Britt Andersen på en sånn... Vi skulle synge på NRK begge to. Og så begge to har sånne stemmer som fort blir litt slitne. Jeg har sånn hes stemme som kjempefin til sitt bruk. Og så har vi sånne flasker med sånne rør I, for det sånn logopedøvelse, du kan varme opp stemmen med det. Og så hadde jeg satt min der, og så jeg plutselig at det sto en til ved siden av, og det var Maj-Britt sin. Og så ser jeg på meg, så sier jeg, du også sånn som går av matt, sa Maj-Britt. Så det, vi har gått hjem fra mange fester, hun og jeg. Det fant vi ut. Og det føles litt sånn at... At jeg må fantasere, jeg må finne ut hva som skjedde på den festen som jeg gikk fra noen ganger. For jeg orker ikke, jeg gidder ikke, liksom. Jeg orker ikke å utsette meg selv for det mørke som ofte utspiller seg der. Det kan jeg helt fint se for meg I hodet mitt etterpå. Så. Men det noe med å kunne blåse det opp, og kunne meditate on it, som Joni Mitchell sier. Og være I det, og jeg tar veldig mye fra folk rundt meg. Som sier mye rart. Min kjære gitarrist har jo vært en stor inspirasjonskilde, fordi han stadig sier ting som det og setter seg selv I situasjoner som jeg bare kan drømme om. sånne folk som til sånne folk som har en evne til å havne I situasjoner, eller som alltid blir sittende siden av folk på bussen som liksom, det noen som har en sånn dragning da. Og det gjelder jo heller å være nær de folka der enn å være nær de festene ikke sant? Så det føles litt sånn ute blant vanlige folk ja, bare, ja. Ikke sammen med en høy kunstner klokka 4 om morgenen nei, mindre av det ja, litt det jo men ikke så ille det jo ja, sorry ja Ja. Ikke si ting man angrer på. Ja. Torsdag 13. oktober 2016. Denne samtalen nærmer seg slutten. Vi skal runde av med en siste opplesning og en siste sang. Jeg kan også kort nevne at torsdag 8. november så blir det en ny Vis meg versa her nede I urinene. Da også som en del av litteraturuka I Vestfold. Og da blir bokpoeten Janne Rigvold og sangpoeten blir Øystein Sunde. Velkommen. Da takker jeg for nå og takker ikke minst dere to for en fin masse fine innspill og sang og dikt og så får vi en siste runde takk selv skal vi se
Jeg prøver å feste øyeblinken, men det håpløst. Nokre ganger vi kollektivtransport for tid. Jeg gleder meg til jeg blir 70 og kanskje vet noe om noe. Har langt kvitt hår som fløymer om kapp med brystet. Kjensler tatovert i huda i fine linjer. Sit som et tre i graset. Stille, tung. Tåler både stille og mørkere. Let bråket gå utenom. Og leker med en grein jeg har gitt navn til. Du her når det stilner. Lungene lener seg mot ribbeina. Oslo her fremleis. Mjøsa her fremleis. Dovre og 7-Eleven her fremleis. Du kan kjøpe en panini, ringe en venn, kaste dette anfallet i restavfallet og forsvinne. Lufta rundt meg blir til rav. Om millioner av år vil de finne meg og kalle meg Pandora eller noe. Thank you.